Når du skal sende inn ditt bilde, går du inn på kongle.skogselskapet.no. Trykk på innlevering 2024. Her må du ha en Google-konto for å sende inn. Når du har logget deg inn, skriver du kommunenavn, navn på skole, hvilket trinn, og hvilket fylke dere bor i. Så legger du til ett bilde som du har lyst til å sende inn til Kongle for en dag. Trykk send, og ditt bidrag er sendt inn. Og du, når du skal se filmen, om det er på YouTube eller via vår nettside, husk at du kan velge hvilken kvalitet du viser filmen i. Vi har også tekstet filmen, det finner du her. Oppdragene dere kan velge mellom finner du på våre nettsider under Les mer. Her finner du også et kryssord som dere kan løse. Lykke til med Kongle for en dag!